jeg sier nå, så skal vi ha en demonstrasjon mot rettspraksisen i overgrepssaker. Grunnlaget for denne demonstrasjonen er fordi at vi synes at straffen Rune Øygard fikk for å ha seksuelt overgrepet seg på en jente mellom 14 og 16 år ved flere tilfeller, den er alt for lav. Så nå skal vi ha en demonstrasjon i forhold til at rettspraksisen må forandres. Så dere kan bare trekke nærmere og følg med. Det er kvinneaktivistene som er initiativtakere til denne markeringen. Men det er også noen tilsluttet organisasjoner. Av de så er Hordaland Sosialistisk Ungdom, Bergen Rød Ungdom, Rødt Sentral, og Kommunistisk Kropp for Marxist-Leninistene. Ja, det var alle. Yes, det er veldig bra at dere har dukket opp her i dag. Vi kommer til å ha noen appeller nå, de neste minuttene. Jeg skal begynne med å si noen ord først, som er en liten slags appell, det er også. Det er jo en appell. Brødre og søstre, kamerater. Det er mange grunner til at jeg står her. Men den viktigste av de alle, det er at jeg er temmelig lei av at overgrep ikke blir tatt på alvor. Overgrepssaker er ikke et uvanlig fenomen i Norge, også når det gjelder barn. Ifølge tall fra SSB, så er det 5 barn som anmelder overgrepssaker hver dag. Er det dårlig bare å tenke på alle de mange som ikke gjør det? For det er veldig mange flere. Tall fra SSB viser også at når en jente anmelder en voldtekt, blir 61% av tilfellene henlagt av politiet, fordi det mangler beviser. Av de sakene som faktisk kommer til retten, vinner overgrepet saken i 3 av 4 tilfeller, igjen fordi det mangler beviser. Ikke nok med det. Smertefulle prosessen med å faktisk anmelde og få det inn til retten, det kan ta lang tid. Det er flere tilfeller hvor jenter har måttet vente i 16 måneder for å komme til retten. Det er lengre enn Øygard til dom. Jensen er da dømt til å leve og kunne støtte på sin overgrepsmann. Så når han først blir dømt, kan han faktisk risikere å sitte inne i kun 3 måneder på grunn av god oppførsel. Det er drøyt, og ikke minst urettferdig. I Bergens Tidende i dag skriver en 16 år gammel jente da hun anmeldte overgrep og det ble henlagt. Hun skriver at hun er glad når saken ble henlagt, slik at hun slapp den protesten jenten i Vågå har gått gjennom. For hva har denne jenten gått gjennom? Hun har blottlagt sine mest personlige detaljer på hele landet. Hun har blitt møtt på massiv motstand i media og av høytstående personer i landet vårt. Hun har opplevd å bli trakassert offentlig. Vekst av alt, hun opplever fremdeles å ikke bli trodd. Jeg har sagt det før, men jeg sier det jammen meg en gang til. Tro heller på én jente for mye enn én jente for lite. Det er minimalt med falske voldtektsanklager. Og det paradoksale er at det er disse som blir fremhevet i media. Gjerne med overskriften «Han kunne fått 10 år». Og vet dere hva? Nei, det kunne han ikke. Bare se hvor jævla dårlig de håndterer. Og de straffer over det. Dessuten er det en så ekstremt vond prosess å gå gjennom dette her. Så hvis de skal kalle det for løgn, så må de også kalle det for selvskading. Hva har jenten i Vågå oppnått? 4 slipper unna med knappe 1 år i straff, og en minimal symbolsk sum på litt over 100 000 kroner. Noe som er småtteri for en mann som Øygard. Nå er det slik at tidligere overgrep
ungdommer, samt et klart eksempel på fremtidige dommer. Dette eksempelet kommer til å prege nye overgrepssaker. Og når det gjelder eksemplene, er jeg enda mer bekymret for unge jenter. For eksempelet som dette her setter for unge jenter. Både rettssystemet og Media-Norge har vist at det er klart å fylle en sinnssykt skip situasjon. Det å skulle gå gjennom anmeldelse og dom av et overgrep. Med beste resultat at vedkommende slipper ut igjen av oss. Jeg forstår veldig godt hvorfor unge jenter velger å ikke anmelde overgrep. Men tenk så forferdelig. Tenk å vite at det faktisk ikke nytter. En ting er sikkert, vi trenger en forandring. Tidligere denne uken kom det fram at UNE mener at voldtekt ikke er mishandling. Det er bare ett av flere eksempler som bevitner at det er noe alvorlig gale med vårt rettssystem. Og det bunner i all hovedsak ned til én ting. Kvinner blir ikke tatt på alvor. Det er ikke bare overgrepssaker som ikke tar jenter på alvor. I USA har det siden 2001 dødd litt over 3000 mennesker i terrorangrep. Men det har dødd 12000 kvinner som en konsekvens av vold i hjemmet. Samfunnet tar helt klart terrorskyttelen på alvor. Men vender det blotte øyet mot vold mot kvinner. Dette skjer også i Norge. Kvinner blir degradert på alle måter i samfunnet. Som et objekt som kan kjøpes, stjeles, eies og leies av menn. Men kvinner blir også degradert av rettssamfunnet ved å ikke bli tatt på alvor. Vi må endre rettssamfunnet i den grad at det ikke er jenter som skal trenge å bevise at hun har vært utsatt for overgrep. Det er overgriperen som trenger å bevise at det er han som er uskyldig. Vi trenger en forandring i Norges rettspraksis når det gjelder overgrepssaker. Vi trenger en forandring i hvordan samfunnet møter jenter som har det vondt. Vi trenger et samfunn som klarer å ta jenter på alvor. Takk for meg. Kjempeflott at det har rundet litt flere mennesker her. Veldig, veldig bra. Tenker vi kan gå i gang med neste ambulant, som er ambulant fra kvinneaktivistene. Dina. Vær så god. Jeg heter Dina. Jeg er 14 år og fra kvinneaktivistene. Jeg sitter. Vi alle står her i dag på én grunn. Vi er i sjokk. Høyeste straff er på ett år og tre måneder. Skal ett år og tre måneder dekke for en traumatiserende opplevelse som er som et arr på livet på denne jenten? Er dette rettferdig? Offeret var 14 år. Jeg er 14 år. Tenk om dette var meg. Tenk om jeg hadde stått der foran dere i dag nå og fortalt denne historien. Jeg hadde anmeldt. Om ett år og tre måneder er jeg fortsatt bare 15 år. Overgriperen hadde vært fri til å forgripe seg på meg igjen før jeg var 16. Forgriperen hadde vært fri, og jeg hadde vært redd. Hadde dere stått her og klandret meg for mine handlinger? Det tror jeg faktisk ikke. Men det må manipulerende medier gjør som alltid. Jenten må forsvare. Jenter må forklare seg. Rune sin maktstilling og penis lar han drite i sitt ansvar. Det var Runes ansvar å forklare dette. Denne galskapen. Det var Runes ansvar da han fikk tillit fra jenters foreldre til å dra med henne med seg på for eksempel hyttetur eller til Oslo eller hva i helvete hun skal til. Det var Runes ansvar da jenta forteller han at hun elsker han. Det var alltid Runes ansvar. Bare for en penis. Da undrer jeg, hvor er jentas penis? Jeg er lei. Jeg er såret. Jeg er sint. Jeg skal vise dem. Vi alle skal vise dem. Samfunnet og media og domstol skal faen meg se min penis også. Det,
det, som Sara Marie sa, det er bedre å tro på én jente for mye enn en jente for lite. Jeg heter Dina, jeg er 14 år på Kvinnaktivistene, og jeg er sint. Da har vi en appellant til. Det er Anna-Katrine Eldvik, som er kvinnepolitisk leder i Rødt. Vær så god. Ja. Da hører alle meg. Ja. Det er forståelig at jenten som er utsatt for overgrep av Rune Øygard ikke vil stå frem med navn og ansikt på Norge. Behandlingen hun har fått av sine sambygdinger og retten har vært ille nok om hun ikke skal utsette seg selv for meg. Men for meg er hun minst like viktig som Nathan var for asylbarna. Hun har blitt om ikke et riksansikt, så i hvert fall en riksrøst for alle landets overgrepsbarn. Øygard er dømt, som vi har hørt, til 1 år og 3 måneders fengsel for at han hadde 50 samleier med henne mens hun var fra 14 til 16 år. Det betyr at for hver gang han har krenket hennes mest intime soner, så må han sitte i fengsel i 9 dager. Det er på ingen måte rart at man blir sint. Jentens bistandsadvokat, Nina Bråten Hjortdal, mener den er så lav at han burde være en sak for Høyesterett. Og Dagsavisen uttrykker på lederplass håp om at saken kan bidra til strengere straffer for voksne som ødelegger barn på denne måten. Både Nina og Dagsavisen har rett. Statistisk sentralbyrå kan fortelle at det i snitt er 5 barn som anmelder sexovergrep i Norge hver eneste dag. Det gir 2000 stykker på et år. Disse barna fortjener mer enn å være kalde fakta i en utregningsmetode. Å bli utsatt for overgrep eller voldtekt kan i verste fall oppleves som å dø innvendig, og mange får store psykiske problemer. Det er likevel langt fra alle som får den hjelpen de skulle hatt. Det forteller at en rekke tiltak må settes inn. Ikke bare må hjelpeapparatet for overgrepsutsatt bygges ut, men dommere, politifolk og jurymedlemmer må kurses av fagfolk og øke sin forståelse for hva slike forbrytelser innebærer. Og så er det på høy tid at vi bygger opp et nasjonalt sedelighetspoliti hvor man har kompetanse nok til å etterforske saker som anmeldes skikkelig. Henleggelsesprosenten er alt for høy. Det å dele ut straff er ikke nødvendigvis den beste måten å løse problemer knyttet til dette området. At det for eksempel blir obligatorisk for grunnskoleelever å få undervisning om kjønnsbasert vold, diskriminering og overgrep er en god start. Det er likevel uhyre naivt å innbilde seg at det er nok å snakke om slike tiltak. Hva er da med de som i dag ikke har de rette holdningene, og som ødelegger menneskeliv etter menneskeliv på sin ferd i livet? Skal de bare gjøre litt samfunnstjeneste, så skal de få lov til å komme ut og ødelegge flere liv etterpå? Og hva med de som det ikke hjelper å gi forebyggende undervisning til? Å dømme et menneske til fengsel har ikke bare straff og rehabilitering som formål. Det skal også beskytte samfunnet. Det siste er ikke minst viktig. Det er rett og slett ikke forsvarlig å ha farlige mennesker gående fritt omkring, fordi man er imot fengsel av prinsipp. Og la det ikke være tvil. Overgripere er farlige individer som utsetter sine medmennesker for skadelige krenkelser av simpleste sort. Problematikken har også et økonomisk aspekt. Akkurat som bankraner og store skattesnytere representerer store økonomiske tap for fellesskapet, gjør også overgripere det. Eller har man glemt hvor dyrt det er å ha overgrepsofre gående på trygd, ut av stand til å jobbe eller skape seg et liv på lik linje mot andre? Hver gang overgripere ødelegger et liv, tar de også av skattebetalernes penger. Det er ikke bare i Arbeiderpartiet man er overgripere. I Rødt vedtok vi i februar retningslinjer for håndtering av seksuell trakassering, og det er nettopp fordi vi ikke bare ønsker å vite hva vi skal gjøre om et medlem eller fra om et overgrep, men også fordi vi vil forebygge seksuelle krenkelser i asymmetriske maktforhold. Vi snakker om en maktubalanse.
Vi har også vedtatt at selv om den anklagede kjennes for rettslig straffeskyld, så har Rødt likevel full mulighet til å ekskludere medlemmer. Hvorfor? Fordi vi som parti har erkjent og forstått at rettssystemets behandling av overgrepssaker langt fra alltid er rettferdig og riktig. Dommen mot Øygard er symptomatisk for utfallet i en rekke saker. Der jenter er utsatt for overgrep. Alle de som er utsatt for, eller akkurat nå blir utsatt for overgrep, har fått et budskap om at det ikke er så alvorlig det de må tåle. Det er feil. Og det må vi som et samfunn i rettferdighetens navn se å gjøre noe med. Takk. Er det noen andre som har lyst til å si noen ord her i dag? Jeg vil bare si, vi har hatt en kort markering her, men det har vært viktig. For meg er det også veldig viktig å få uttrykt, få en rask reaksjon på Øygards lave dom. Og at vi faktisk ønsker en forandring her. Så på vegne av tilsluttede organisasjoner og kvinneaktivistene, så vil jeg si tusen takk for at alle sammen kom i dag. Gå hjem og twittre, skriv på Facebook om markeringen, spre bilder og del det at vi faktisk har vært her i dag. Tusen takk!